En smørblid Mika Kojonkoski krevde å få være med på dagens volleyballkamp. Tidligere i dag ble det endelig klart at finnen er med på laget helt frem til 2011. It's really long time so in sport business, but to really make something as a system around the Norwegian ski jumping, we need to have a time. Vi har en målsetting om å være verdens viktigste hoppnasjon, og da er det viktig for oss at vi vet at vi har den beste trenerkraften tilgjengelig rundt våre beste hoppere, og det opplever vi at vi har nå med Mika. Anders Jakobsen begynner å finne tilbake til gullformen og er glad Mika fortsetter. Jeg har lært utrolig mye fra han. Jeg kan helt sikkert lære veldig mye mer. Så, nei, bare bra. Jeg synes det er bra, jeg. Han er en veldig flink trener, og han behandler oss veldig bra. Og er veldig seriøs i motsetning til de andre som står rundt her og tuller.